Nå vil jeg komme med et lite råd til alle som jobber for disse her store globalistfirmaene. Det jo en kjensgjerning at det de store firmaene som har skvist ut alle de små, så nå vi jo snart bare store firmaer igjen. Alle de små de blør, og de store de får hjelp av staten, for de globalistvennlige. Det har jeg sett nå på Jæren, at Risa har vært et globalistfirma, og det reagerte jeg stort på, for det landsvik, så regner jeg på dem. Så alle som jobber med disse her globalistfirmaene, store, mektige, dere må forlange at dere skal ha lønna deres oppknyttet i gullverdien. Dere må ikke snakke norske kroner. Den norske kroner, dette en stein. Dette en plan til globalistene. De skal innføre en delvis gull- og sølvstandard. Så nå manipulerer de ned sølvet noe voldigt, og gull også for så vidt, men sølv mest. Og så skal de sikre seg gull, og så får vi en reset. Og i denne perioden her, så vil dere som lønn i norske kroner, dere vært lutfattige. For det som dere må bare studere pengepolitikken fra 71, for jeg tok vekk gullet fra dollaren. Så inflasjonen har vært helt jævlig. 260% har norske kroner tapt seg på 50 år. Fra nyttår av nå frem til 72. 260%, og det i året, så det 5,2% i året svekkelse av norske kroner i forhold til euroen og tyske marka, så var det, jeg regnet dette ut. Og amerikanske dollaren, den har vi nå, norske kroner tapt seg med vel ca. 45%. Dette måte du regner på. Regner du andre veien, så kan du inn og finne ut at dollaren har groen styrket seg med 85%. For det ikke hvordan du regner den ene mot den andre, så får du forskjellige prosentregninger der. Men den norske kroner, med dette en stein, vi det landet i Europa, i verden, som har dårligste valutautvikling nå. Du må finne, skal vi sammenligne oss et land, så det noenlunde like, dette har jeg følger med på, og da må du Sør-Afrika. Der det så noenlunde likt. Og så skal vi finne et land som verre, så det Venezuela. Ellers så vi på jumboplass. Til og med siste året har norske kroner svekket seg med 12% til romerske lei. Så gale det. Og dette på grunn av globalistene. Erna startet dette her i 2013, og Siv. Og nå har vi en statsminister som fortsetter med dette her. Alt bygger på denne her Brundtlandskommisjonen så jeg kan spore det. Men jeg vet det var noe med FN også, de var med i 46 og startet. Norge et av de verste pådriverne for dette, og derfor taper vi kjøpekraft, så det synger etter nå. Og vi blir rundlurte, alle ihop. Dette her, bare begynn å studere selv. Ikke, for dette handler om kjøpekraft. Og ser du dollaren euroen var over 11 kroner i dag. Dette akselererer bare mer og mer og mer for hver dag nå. Allerede bare dette året nå, siden nyttår så har norske kroner tapt seg med mange prosent, 6-7%. For det varierer litt fra dag til dag, men det alvorlig det vi ser nå. Så å forhandle noe lønn om i norske kroner, det like dumt. Så de holdt på med i Venezuela når det gikk galt. For vi på vei til å bli Venezuela. Hvis ikke folk tar rev i seilen nå, så ender vi i Venezuela. Vi på godt vei, eller vi blir Europas svar på Venezuela. Om det hvor fort det går, det vet jeg ikke, men den hastighet, det speeder bare av, for vi taper hele veien nå. Og det ser dere bare på amerikanske dollaren, se på euroen, se på sveitserfrangen, se på svenske kroner, se på alt. Du kan måle den norske kroner med alle valuta. Den norske kroner, dette en stein. Og de ble lurt om det. Vi tror vi har et oljefond, men det oljefondet, valutajusterer det også med dollar og dette her greiene, så er det ikke verdt så mye. Det bare oppblåst hele greia. Det bobler hele greia. Og dette herrene, med disse herrene, børsen vi har, alt det der, det også på grunn av valutaen. Altså vi sier du har hatt et aksjefond, og det gir en 8-9% i året. Så har det norske kroner tapt halvedelen av de 8-9% som aksjeforvalteren sier du har i økelse, det kan tilskrives av norske kroner svekke seg. For vi taper kjøpekraft med det landet i verden som taper mest kjøpekraft nå. Hvis du tar et eksempel, hvis vi sier dollaren var 100 kroner for et år siden, bare for et målepunkt, så norske kroner svekket seg med
Nei, ikke det før meg da, men det i hvert fall ganske betydelig. På ett år har norske kroner svekket seg enormt til dollaren. Teger du da den meksikanske pesoen, som jeg tror er et fattig land og alt det så gale, så har den meksikanske pesoen faktisk alt steget mye mot amerikanske dollaren. Og derfor sier du også dollaren, for vi tenker i norske kroner, vi tenker i dollar, men hvis du da ser at dollaren ligger der, og den meksikanske pesoen, den har styrket seg, og den norske kroner har svekket seg i forhold til dollaren, da ser du får en dobbel effekt der. Og det er det som gjør at dette er så spinngalen, og dette her holder politikerne skjult for folk. Fordi dette skal ikke folk vite. Folk er ikke greie på det. Folk opptok med seg tull og tøys. Ja, finner du hva kjønn de er. Det er sånne ting holder de på med her i Norge, og bruker spalteplass på. Journalister og redaktører, de har ikke på å skrive. Det er manipulasjon de holder på med. Det ser jeg selvfølgelig med på utenlandske nyheter med både det ene og det andre. Det er ikke en drit av dette som blir snakket om i Norge. Her er det bare piss og dritt de holder på med. Så skal dere ikke være fattigmenn og kvinner, holdt jeg på å si, og beholde kjøpekraften, så må dere forlange at dere skal ha lønna deres koblet opp mot sølvprisen og gullprisen. For det er det eliten skal. For da, hvis dere gjør det, så vil dere få være med opp på den økelsen som kommer der. Dere vil ikke ta på kjøpekraft, dere vil holde det. De har ikke makta på dere. Dette må dere studere selv. Men det er veldig alvorlig. Det er mye alvorligere enn alt det andre. Alt det som har vært med covid og drit og lort, det blir en bagatell i forhold til når denne bobla her sprikker, det de holder på med. Det er bare å se. Og norske kroner, den er verste i verden, holdt jeg på å si. Det er bare Venezuela som er verre. Og det er der vi også ender. Og alle land som har vært rike lenge og får en feil folk, feil politikere som ikke greier på dette, de kjører det gale. Sånn er det bare. Så hvis dere ikke gidder å høre på det, stole politisk, så bare gjør dere det. Men dere har i hvert fall fått en advarsel, og kan i alle fall begynne og bry dere om det som angår dere selv og deres etterkommere og eiendom. Alt er opplåst, det bobler alt i hop. Norge er det landet i verden som har mest privat gjeld. Altså, jeg tror det er 7000 milliarder privat gjeld, eller der skal være i Norge. Oljefondet er på snaut 14. Så kan jeg si mest halve oljefondet har med groen. Hvorfor skal en stat ha så grassat med verdier, og så skal privatbefolkningen være nedsyltet i gjeld? Når denne aksjebobla sprikker, og eiendommer og alt det her, bones og ikke hva alt de har kjøpt deg for noe, ja, de taper alt. Det er mange som mener med 80, 90 og 95% kommer det gå tapt. Og om det skjer nå i 2023, vi vet ingenting, ingen vet, men dette skjer. Det koker på internett nå, hvor folk så ser på dette her. Han ser andre land, og Norge er jo enda verre. Det er alvorlig. Så jeg kan ikke annet eller oppfordre dere til å begynne å interessere dere for dette. For penger er ikke alt i livet, men det er jævla viktig til bytteforhold. For vi skal betale skatt, vi skal betale strøm, vi skal betale drivstoff, mat, alt i hop. Vi klarer oss ikke uten bytte. Vi kan ikke gå over til et bytteforhold, at vi skal bytte varer mot varer. For vi blir et u-land, hvis ikke folk tar rev i seilen nå. Dette med gull og sølv, det er vært gammelt. Den beste plassen å finne mye informasjon, og dette er å google Kongsberg, sølvgruvene. Det er kjempeinteressant. For den tiden da betalte de sølv, og du kan rekne ut på dette her greiene. Sølvprisen er alvorlig manipulert ned. Og det er fordi at de bankene i 2022, så har alle bankene, sentralbankene i verden, kjøpt opp så mye gull som de gjorde i 2022. Ever. Og så har vi sølvet. Det blir ikke registrert sånn, så folk, eller banker og eliten kjøper opp sølvet hemmelt på en måte. Det er ingen som vet om det, men de kjøper opp produksjon. De skal holde i denne prosessen med under covid-en. Det fikk jeg høre at det var noen, de sa at Mexico er det landet i verden, tror jeg, som har største sølvproduksjonen. Og så var det snakk om det at under covid-en så er dette stengt. Og det er bare bullshit. Det her er for fullt, sånn som jeg har forhørt. Og det hemmelige kjøpere som kjøper det opp. Vi skal sikre seg nå. Det er en økonomisk krig som pågår i verden nå. Hele globalismen og covid, alt i hop. Alt henger i hop
med finanskrisen i 2008. For da holdt det på å stoppe opp med bankene dette her, og det samme holdt på å skje i 2019. Og så kom denne COVID-en for å skulle dekke over dette her, og folk skal bli helt forvirret. And that was Guide to Investing in Gold and Silver. And now I believe that this book is even more important. And one of the important things, you know, I left people with three things before. There's one more thing. The crisis of 2008 never ended. What we're destined for is the Bernanke bust. Everything that's going to happen in the next couple of years is Ben Bernanke's fault. He put all of these policies in place that Janet Yellen and Jerome Powell were sort of trapped in using QE and all of these other things that Ben Bernanke had started. And that crisis never ended. We are in the eye of this gigantic hurricane, and the hurricane has picked up speed and power since the first portion of it passed, and we are about to go into the second half of this hurricane, and the winds are now off the charts, and I just hope that everybody protects themselves as much as possible from whatever is coming, because this is going to be something unlike anything in history, and people just will not know what direction to turn. And watch out for authorities that tell you that they know what to do. I mean, if you remember, Ben Bernanke was saying there's nothing wrong, everything's fine, no real estate problems. And a couple of days later, we see that Lehman Brothers has gone bankrupt. And the global financial system almost froze up. It came very close. More than most people know. Yeah. Right. And I mean, that means the gas doesn't come out of the pump. That's right. Once the global financial system freezes up, your credit cards don't work. A business can't wire currency into a bank. They can't pay people. Everything stops. And so we were just hours from that happening. And so when the experts are telling you everything is okay, or that they've got a plan, I wouldn't trust anything they say. I feel like I'm on my own, you're on your own. Prepare for it, do as best you can. Don't be scared, be prepared. And this may end up turning out to be one of the best things that ever happened to you financially. I just worry about what the world is going to look like after this event. Yeah, well, we'll leave it there. I might invite you back. I will have you back, of course. I don't know if beyond this book, you did a great job. I appreciate all you've done for the community. I really, can't think of anybody that's given up, let's say, the personal assets to put the money back into education. And you've done that. And that's important. I mean, one of my purposes is to spread the word and educate people as well, because without knowing what we talk about constantly, most people just believe that unit, that fractional reserve accounting unit denomination has value. So I'll leave it there, Mike. Thank you so much. It's all imaginary. I want to thank you, David, for having me. This was great. For denne krisen her med det globale fiat-pengesystemet, det enda mer alvorlig eller covid, dette her greiene. For covid kan vi ikke gjøre noen ting med. Sprøytene, tokene, og det som skjer, det skjer der. Men nå må en rigge seg sånn at en ikke står her med helt på bar bakke når dette smeller. For det er jo det globalismen vil. Du skal ikke eie noen ting, men du skal bli happy. Og da er du en slave. Og hvis du vil være en slave, så må du bare fylle Støre og Erna, disse herrene, elitene, og la de få holde på å herje med dere. Men jeg vet hva som bor i disse folka. De går over lik, mange av de, etter verdier og makt og dette herrene. Og det er for mye å komme inn på, men det er galskap satt i system, det vi har sett nå i mange år, faktisk talt. Og at Norge, det som er litt undrende med dette her, det er at i finanskrisen i 2008, den kom vi veldig gunstig ut av egentlig i Norge. Vi leste og hørte om det i media, men det var ikke noe som rammet oss noe voldig i forhold til utlendingene. Men hvis dere ser nå hva vi har tapt i valuta på de siste 10 årene, altså det snudde finanskrisen, det begynte å tegne opp igjen i 2010 cirka.
Og du ser da hvor altså, dollaren har steget med 85%. Sveitserfrankene har også steget med 85%. Og Sveits er også et land utenfor EU og dette her. Så alt det der blir fortalt i økonomiske nyheter med en liten valuta, med ditt, med det, det er bullshit alt i hop. Det er uvitenskap. Det er bortforklaringer alt i hop. Jeg holder på med valuta i over 25 år, så jeg vet hva jeg snakker om. Og de er helt rådville, eller de vet ingenting, disse her bankfolk. Jeg har jobbet med dette nå, siste månedene voldig, for jeg ser det er noe spinn i helvete gale med dette her. Jeg ser hva som skjer, og jeg vil bare prøve å advare folk og ta vare på dere selv, og ikke la dere bli lurte enda mer. Vi har lurte lenge nok av dette landet her, Anna. Med oljefann, og de skrøyter opp og ene med det andre. Vi er borte før det bak lys, og noe så ut av i Why are they allowing this to happen? Why is everything going to hell? What's the reason? I know it's a complicated one, but if you can just sum it up, why is all this happening? Because good times create weak men. If you follow that there's that hard times create good men create good times create weak men, and weak men create hard times. Our education system has failed us. People in power, they don't understand complicated things. It's just been enforced ignorance for too long, and so now it's all about ego, power, ideology, stuff that fundamentally nature doesn't care about. And I'm over here trying to yell like physics is going to have a say in what happens next, and we don't have any good physics people running the show anymore. So we've lost our way of where prosperity comes from, and it comes from real people taking real effort and real risk to create real improvements. So, Kim, to your point, people say, what do? Hard. It's who you know, it's what you own, and I'm not talking fantasy digits, right? I'm talking real stuff, and how well you know how to operate those things. That's I think winners and losers. It's just another period of history. This time there's relatively going to be more losers than winners. To be on the winning side, it's what you know and what actions you've taken. And so it's getting down to fundamental time as far as I'm concerned. Anyway, Chris, thank you for... Det er skremmende å registrere dette her, Anna. Men folk har ikke kunnskapen, folk forstår det ikke, og de ser på skatter, og det blir manipulert, og jeg kunne fortalt mye om både oljefond og hvor mye de er tapt og rollst vekk der, og det vil jeg bare si også, at Norge, jeg mener jo Norge burde hatt en 30-40% av oljefondet i Gull, for det alle andre land i Europa har gull. Men Norge er det eneste landet i Europa som ikke har gull. Bondeviken solgte gullet vårt i 2004. Da var det rundt 400 unser dollar per unse, altså $400 per unse. Og nå ligger det på rundt 1800, og var oppe i 1900-1950. For det er også, gull også går litt opp og ned, men du må se de lange trendene. Du må ikke bare se, for gull er et måleinstrument. Altså akkurat så liter er et måleinstrument, en meter er et måleinstrument, så er gull også et verdimål. Det hadde vi før i tiden, men det gikk de vekk ifra i Norge, så ikke ha det lenger. Men det er liksom, gullet det lever sitt liv, det stiger cirka med inflasjonen i året. Altså gammelt da så var det liksom de regnet, det kostet så mye å vinne ut gull og sånn, og det setter da prisen. Og så det har fungert i 5000 år, eller i alle fall i 100 år, så jeg klarer å spore dette her, Anna. Så det har fungert veldig godt. Men etter 71, så har dette gitt lyks til helvete. Da har vi fått inflasjon som ikke likner grisen, og vi har tapt kjøpekraft hele veien. Og de skal flå oss i skatter, og inflasjon, den skjulte skatt, det er en måte å ta ekstra skatt ifra deg på, uten du merker det. For de her bruker litt etter litt-metoden. Sånn at jeg vil sette meg inn i dette her, Anna, og du vil få en aha-opplevelse. Du forstår ikke det mulig. Hvis du ikke gjør noe, så vil du gå i sjokk om en liten stund, for dette er alvorlig. Det er virkelig alvorlig. Disse her som økonomer går på skole, og dette her greien, de har ikke fnæring. De vet ikke hva det går i engang, det som skjer nå i verden. De har ikke peiling. Jeg har snakket med journalister og sendt på mailer, oljefond, jeg var borte i forskjellige. Alt vi skulle med alle, ingen vet noe. Alt vi står som spørsmålstegn.
For hele banksystemet er pillrådent. Og sånn det vært i alle år. Historien også. Det går i syklister, så gruses det. Så må du finne på nytt igjen. Sånn reset. Hele veien sånn. Og hver gang det en reset i økonomien, så det eliten, makteliten og bankfolket og dette her eliten som tjener på det. Folket blir fattigere og fattigere. Hver gang så skjer dette. Historien gjentar seg. Så google og begynn å se selv, og da vil dere finne ut og stille spørsmål hvorfor ikke journalister eller så herrene, så jeg så gal med så herrene redaktørene, for det som bestemmer. Han herrene karen, så 80-åringen, så avsluttet den herrene Nordpipeline de sprengte. Han sa jo det selv, at han 90% av redaktørene skulle sparke. For de sitter i hendene på globalistene. De har ikke, enten de manipulert eller de betalt, og de har noen millionlønninger som ikke likte grisen, mange av disse redaktørene. Og Norge bruker jo i totalt støtte med momsrefusjoner og dill og dall, tror jeg regnet ut at de bruker over 10 milliarder kroner i året, Norge, bare på mediestøtte. Bitte litt mer for bøndene. De bruker mest like mye penger på mediestøtte så bøndene får for å subsidiere maten. Og da kan du stille deg spørsmål. Hvorfor? Det kun for å manipulere folk, de gjør det. For det at i dag har vi flere medier, sånn alternative medier, og de klarer jo å drive uten støtte, og klarer å få til mye bra på lite, men disse herrene, NRK, TV 2 og VG, Dagbladet, disse herrene store mediene som eies av globalistene, de får momsstøtte, de får reklameinntekter, og alle små aviser, de får jo millionvis i overføringer. Det mange millioner i år å bruke, eller mange milliarder bruker jo totalt. Altså NRK får vel over 6 milliarder, og hvorfor skal de ha det? For de skal ikke manipulere deg. Så sitter og ser på dette driten. For det du blir mer forvirret og feilinformert, og du blir opplyst. Selvfølgelig et eller annet program har de seg godt, helt klart, det har de. Men jeg vil si 90% eller 95% av det du ser på NRK og TV 2, det er tull. Det er mer de forleder. De forteller ingenting om globalisme agenda 2030. De forteller ingenting om pengesystemet. De har heller ikke noe om disse her sprøytene som nå er avslørt, så mange ment var gale. For du skal ikke vite sånne ting. Du skal gå rundt i drømmeland og tro at vi lever på et av verdens beste land og ditt og datt. Men sannheten er at vi antagelig det er et av de landene som er mest hjernevaste av alle. Det tror jeg. Jeg har hørt det lenge, men jeg har ikke tålt å sagt det så hardt, men jeg ser det mer og mer på folk. Folk forstår jo sitt eget beste. For vi har hatt det egentlig veldig godt, og til høyere du sitter, og når fallet kommer, til hardere slår du deg. Og når du slår deg, og ting stopper opp, så er det de som har kunnskap, som vil klare seg. Folk som ikke har kunnskap, og står og venter med alt som kommer på et sølvfat, de vil ha store utfordringer, hvis de ikke klarer å stoppe det før. Det er derfor jeg gjør det jeg gjør. Jeg prøver liksom, hvis folk hadde klart å reise dere sitt alvor i dette, så hadde vi klart å tok mye av skaden helt skitt, men en hadde gjerne klart å redde stumpene og fått jagt vekk ut disse herrene regjeringsfolk og politikere og byråkratene som sitter, for de sitter ikke for deg. Det er egoister. Mye syke folk, personlighetsforstyrrelser her, det er bare å google det, for det er de som søker seg sånne maktposisjoner i samfunnet. De skal ha makt, de skal ha penger, de skal ha utøve makt over andre mennesker, og da sitter de der. Og det ser vi at den korrupsjon der er både i det ene og det andre av det offentlige nå. De bare ligger og sirkulerer og flytter rundt på dem. For det er gjennomkorrupt hele systemet. Så det er en annen så det blir litt media om og ditt og datt. Men det er bare toppen av isfjell, det vi får vite om hvor galt dette her er. Og det er også en veldig god måte å måle et land, hvordan et land er. For et land som er godt drevet økonomisk og godt politisk og gode forutsetninger, de har en sterk valuta. Det er bare sånn, for da føler folk trygghet. Da tror de satser penger i det landet.
Norge det verste, og derfor det nå omtalt som en bananrepublikk blant finanseliten i globalt da. Og for noen år siden så var det jo en svenske som sa det at det var den siste sovjetstat. Så jeg vet ikke hva som best, enten sovjetstat eller bananrepublikk. For det rene ord for penger. Men vi liker ikke å høre det. Det forstår jeg. Men hvor skal det ende? Hvis vi ikke tar og gjør noe med det nå, så ender det der som Russland, de ender jo med kollaps, og bananrepublikker, de vet vi går hvordan ender. Og da kan vi bare begynne å kikke og se på Venezuela, hvordan det gjør. Og dette også beskrevet også, hvis du går inn og googler noe som heter Petromia, så det en som skrev en bok i 2009 om dette, hvordan et land blir når det har funnet olje. Hva det gjør med folk som finner olje. Historien gjentar seg. For Romania hadde sin tid, de var storhetstid, sin tid. Norge hadde nå, England var storhetstid, Spania var storhetstid, Amerika var storhetstid. Men den også over nå. Nå ser du det som skjer nå med BRICS-land og Russland og Kina, dette her greiene. Nå blir det til herrene øst og vest, holdt jeg på å si. Folk har ikke fått dette med seg. Og den som stoler bare sitter og stikker hodet ned i sanden, han vil trege smertelig på dette her. For dette veldig alvorlig. Jeg sier ikke dette for å spre frykt, hvis det noen som tror det. Jeg gjør det fordi at folk som våkner og forstår dette, ikke skal stå plutselig på bar bakke og bli slave. For det vi blir. Det slaveri de skal innføre dette Agenda 2030. Du skal ikke eie noen ting du skal bli glad av. Han her slapp på Davos dette her greiene. Det det de skal innføre nå. Og de kommer veldig langt på det. Mye lenger enn jeg hadde trodd. For jeg har jo trodd at alle går rundt og trodde at det går seg til, for det alltid gir seg til før. Så snur det, så kommer det godt igjen. Men denne gangen gjør det ikke det. Det har pågått i 10 år. Jeg så det, jeg hadde mistanke om det i 2013, når Erna og Siv kom, og derfor meldte jeg meg ut av politikken. For da forstod det var noe spinn i helvete gale med de la på dieselavgiftene med 80-90 øre literen. FrPs velde. Og det jo stikk motsatt. Og jeg hadde vært med i politikken noen år før, og jeg ser folk som snakker med dobbeltspråk, dobbelttunge. De sier noe og gjør noe annet. Og det så vi. Det vi sitter jo Erna, hun overtok etter Jens, så ikke hårstrå bære. Men det teamwork, dette her de har gjort. Og så kom Siv og Erna, og Siv hun ga ifra seg finanstilsynet til EU, men ikke EU. Erna hun holder på å innført att, og ble enda med denne globalisme-greien. Det ut penger i hytt og helsikken. Og nå har vi han galningen nå som sitter og styrer og skal flå oss med denne straumen og forstår ikke nettet. Og det en ting felles. Alle politikere som aldri vært på arbeid, de noen arveprinser. Stoltenberg en arveprins. Det også Støren. De arver rikdom. De har aldri opplevd det. De på et helt annet nivå. De forstår ikke hva vanlige arbeidsfolk går gjennom. Jeg snakker fra erfaring, der jeg bodde før. Akkurat så arveprinser. Så arver seg, de prøvde å få til noe selv i ungdommen, de klarer det ikke. Og så når de da arver dette fra foreldrene, så får de masse, så tror de blir konger med en gang, kan gjøre akkurat som de vil. Ondskap satt i system. Står i et nettverk med en annen. Og så beriker de seg selv, og så ser de på vanlige folk som noen andre nyttige idioter for dem. Det sånn de holder på. Så det derfor jeg sier det at de som jobber, jeg skal avslutte med det, de som jobber for globalistene, entreprenører, private foretak, alt for de har profitert på dette, de har konkurrert ut alle de små, så det mest ikke konkurranse igjen nå. Så nå sitter de skal ha markedet selv, og så skal de ligge og betale dere knapper glansbilder. Det derfor dere skal si det til dem, at nå skal dere ha lønn i sølv. Timebetalingen skal knyttes opp mot sølvprisen eller gullprisen, for da inflasjonen da kan det komme mye inflasjon der vil, for da vil dere stige i lønn, akkurat like mye som inflasjonen For det derfor vi hadde gull og sølv. Det var fordi det skulle være inflasjonsbremsene, dette her greiene. Så fant jo dette Fiat-pengesystemet skal rundlure folk med. Så forlang du skal ha lønna di i gull og sølv, hvis ikke skal de finne andre arbeider. For det arbeider, hvis bare arbeiderne reiser seg og sier sånn skal vi ha det, så blir det sånn. For de har ikke sjans, de klarer seg ikke uten.
Men hvis de får holde på å kjøre alle konkurs, og at de ikke eier noen ting, og at de klarer å suge ut hele økonomien fra privatbefolkningen, så har de all makt. En sulten mann er farlig mann. Og så manipulert som vi blir med nyhetsbildet nå i Norge i forhold til å se hva som skjer i England, og se hva som skjer i Amerika, ja, rundt forbi. Så det er to forskjellige verdener. Matprisene stiger så faen i England og dette her. Det er på grunn av energipriser, ene med det andre. Men her i Norge, her har vi hatt stabile matpriser, men så betaler de millionbevilgninger nå til bøndene de får i ekstra støtte, og lurer de, og de kan ikke... For Norge er den laveste melkeprisen i Europa nå. Hvorfor har vi det? For EU har sagt det. Nei, det er for å lure. Fordi hadde ikke Norge, for Norge bøndene, de også har en enorm kostnadsøkning nå med, jeg har merket at traktorene har vært dobbelt så dyre bare på noen år. Og det er jo på grunn av valutaen. Først så stiger de litt selvfølgelig i Tyskland, hvor de er produserte henne. Men så har vi den norske kronen som dotter seg en stein. Alt som vi kjøper av biler, traktorbilene stiger ikke så mye på grunn av det jukser de til med avgiftene. For at bilen koster jo, altså halve bilen er jo på avgift i Norge. Men en traktor, en gravemaskin, lastebiler, reservedeler, dekk, alt det vi kjøper, det merker vi med en gang. For det skal vi betale i valuta. Og så er det da litt etter litt, og så kan du ikke merke, du skal bruke litt etter litt-metoden. Så vi er borte så hardt rammet etter finanskrisen at vi sitter i ettertid nå, så er vi det landet i Europa som har tapt, har kommet ringest ut etter finanskrisen. For det er bare å begynne å se på eiendommene våre. Så vi har lyst til å selge huset vårt. Så vi hadde et hus for eksempel til 2 millioner i Norge, og så vil vi selge det, og så vil vi kjøpe det igjen i et annet EU-land. Så da du ser hvor galt dette her er, så eiendommene i Norge egentlig er billige nå. Landbrukseiendommer, jord, dette er galbillig, for det er den norske kronen så låg, målt i globale pengemengder, og i gull og sølv, og det som er måleinstrument før. Men det er det ingen som tenker på. Sånn at en må nå bruke tiden sin, prioritere sile nyheter, se hva som angår deg og dine fremtidige, holdt jeg på å si, unge, barnebarn og dette her, så du kan sikre deg, hvis ikke så blir de gjeldsslaver. In fact, even Greta Thunberg now recognizes the ridiculousness of wind. She showed up in Norway to protest wind farms this week, and she was fake arrested once again. Remember, she was fake arrested a few weeks ago in Germany? Now here she is again. Yeah, so it turns out that 151 wind turbines are noisy, and they don't actually work, and they're ruining the land of the indigenous people in Norway. That's why she was there protesting it. So the emperor has no clothes. These Western leaders are digging their own graves. We're watching these moron globalists destroy our way of life right before our eyes, and they're telling us right to our faces exactly what they're planning. And their latest moves over the past 48 hours trying to provoke China into a war are proving my point. But people are rising up, and they're not stupid. Just look at the tens of thousands of people who protested this week in Europe, saying enough is enough of these globalists destroying their way of life. Tens of thousands of people. This was not covered by the mainstream media. Ignored. Stop the war. Stop Russian sanctions. Stop this globalist agenda, they were shouting. Somehow, these globalists believe that isolating China and Russia is the smart way to go. It's moronic. They believe that making these big moves on sanctions and carbon emissions are going to help the planet while at the same time hurting Putin and China. When in fact, the opposite is true. These people are delusional because in many ways, Putin and China just scored that knockout blow to Europe and the World Economic Forum at the same time, both in terms of their own moves and with the West shooting itself in the foot. So they've been accelerating, but the West has been doing itself no favors by shooting itself in the foot. It's like watching two different trains. One is packed and fueled and taking passengers in a direct route to its destination. The other is nearly out of fuel, didn't prepare anything for its passengers, and it's driving it straight into the ground. Now, I'm going to get into the nitty-gritty details of what's happening in a moment because the numbers don't lie. I'll get there in just a second. But this week, we saw the clearest sign yet that Washington is angling for a direct conflict with China. They're scared. The U.S. dollar is in decline. Their hold on power is crumbling right before our eyes. So instead of building out America's infrastructure and manufacturing, it gutted it and shipped it to China to make America's cheap goods. You want those cheap televisions? Great. Now you got them.
This week, the deep state ramped up their attacks on China by claiming that the COVID virus came out of a Wuhan lab. When is the right time to buy silver and gold? There's only one answer for that. 20 years ago and today. True that, right? Absolutely. I mean, let's face it, if you bought outside the year 2000 and you held it, holy guacamole, you got a great return on your investment. And that's where the long game is ideal. It's your best friend in precious metals. It's not for flipping. It would be great to buy it and never have to trade it, sell it, give it away, whatever. Okay. But you did buy it for a reason. And hopefully that reason is either for protection for yourself, your family, as an investment to buy and hold. Maybe it's going to become a down payment for a house. Who knows? But it's important that you acquire your metals in an affordable way. Yeah, for sure. You know, I had someone just recently ask me, it was like a few days ago, they said, should I buy right now or should I wait a few months and kind of see what happens? And I was like, if it were me, I would buy right now and also buy in a few months. Right. Because we don't exactly know. I mean, I don't have a crystal ball. We think maybe it'll go up or down, but we're all just guessing at the end of the day, right? That's right. You know, and today might be the best price it's going to be going forward. We don't know. But then again, if it does fall, okay, as long as you don't cash out, you don't realize a loss. You got a loss on paper. Okay. But that's where buy and hold comes in. Because if you don't sell quickly when it dips down, you don't get that loss. But if you hold it through a couple of up cycles, now you're making money again. That's why time is so important to doing that. I think for people who are just really sitting on the fence and grappling with that idea, that's a good time to maybe spend half of what your budget was going to be. Because if it goes down, you'll be glad that you just spent half of what your budget was, and now you can make a purchase at the lower amount. If it goes up, you go, well, thank God I bought some because I got that at the lower rate, and now I'll make the rest of my purchase. You know, there are all kinds of strategies like that you can employ that help with your dollar cost averaging, which, how would you define that? I know a lot of people think about the term and think they might have a feeling for what it means, but how would you define that? Well, there's two ways to do it. You could either spend the same amount every other week or every month, or you could buy the same amount of metals. For example, you buy 20 ounces every week or every month or whatever your budget is, but you have consistency. It's slow and steady wins the race. So a lot of people, they just buy every paycheck. They'll put it in their budget and they say, okay, I already know $250 is going to silver, and either I'll get 10 ounces or I'll get 9 or whatever. Maybe I'll get 11 ounces. I don't know, but that's what I'm spending. So I think it's just slow and steady, and I really do think that's the best strategy. Yeah, and I hear from a lot of people first of the month. You know, this is when I buy my 10-ounce silver bar, and that's all they buy. But you're right, it's a reasonably priced order. It's something they would be able to do each and every time, so there's not a reason not to do it. And so, yeah, slow and steady, most definitely. Try not to buy so little that you're ever paying for shipping. You're probably better off to save up until you've got more than that $199, so that at least you're putting all your money toward metal. So sometimes waiting just a little longer, you know, since what you're trying to buy is metal, well, buy just metal, don't pay for shipping. You certainly never want to pay for shipping. That's a wonderful point. I would say, you know, when I first started stacking, I had such a small budget that I would save up for a week and only be able to buy 1 ounce. And so for me, what my strategy was, I would just go down to the local coin shop, literally buy 1 ounce, because that's the only way you can really do it effectively. And like you said, not have to pay for shipping and all those things. But yeah, a lot of people don't have a local coin shop near them, or maybe their prices are pretty whack, and so they prefer to buy online.
And so, yeah, you got to save up for at least that $200 or whatever it is going to be in the future. I mean, who knows how long it'll stay $200. I remember when it was just $100 for most of the dealers, and those days are long gone. Yeah, you know, inflation like everything else. I have a collection of, it's one customer, but there are 3 women who pool their resources and make regular orders so that they always can beat the shipping amount. But there are times when they place some pretty significant orders, either because we had some unique products that they were interested in, or other times it was just, you know, just enough to meet the minimum. But I would say they order twice a week. Wow. And they always pay by check. That is the way, either ACH, e-check, or physical check, so you don't have to pay those additional fees. No one wants to pay the PayPal or credit card fees. That's just, it's terrible. Yeah, it is. And what's most important is getting that lock on the price. Because when you do place your order and you're going to send this payment separately, or you're going to set up an ACH payment, what's most important for you to know is the price is locked, but we're also setting aside the inventory for you. So don't worry about how long it might take for a check to arrive, because they always show up eventually. No big deal. But at least your price is locked, you're going to get your stuff, and like I said, we set aside your inventory as well. So if you ever get an order placed and we haven't received your check yet, and you see that something is sold out, we still have yours. It may look like it's sold out, but it's sold out for new orders, not for you. That's got your stuff set aside. So yeah, that's awesome that you guys do that. Let me ask you this, Sean. Is there ever a bad time to purchase precious metals? That's a really good question, because we already talked about the crystal ball and the not knowing. So I think where the market is not a reason not to buy. Where I think some people make mistakes in purchasing precious metals is perhaps taking successful stocks, cashing them out, and buying metals and expecting this amazing performance. I think you're most effectively purchasing precious metals when you've got extra dollars hanging out. So maybe in a savings account, or maybe in your checking account, where there's still, it's paper money, but it's just stored away somewhere. Okay, that's a great source of funds for purchasing precious metals. Because the last thing I would want to do is hear about somebody who got in so deep that almost as soon as they receive their delivery, they have to cash out. Because they cut themselves to the quick. It's like they heard about metals and they just bought into the message a little too strongly. I think you can overdo it, given your family budget and all the other responsibilities that you have. I think you need to make sure that you still meet those responsibilities and don't jeopardize those things. But otherwise, anything extra you have, yeah, that's where those funds really ought to come from. Yeah, that's a really good point. Silver and gold, they're not a get-rich-quick scheme. And additionally, your other point, if you buy and then have to sell immediately or within a few days, you're basically always going to lose money because of the premium. So you really want to hold it for as long as you can, hopefully decades. That's best case scenario, and that's where you're going to see the real returns, I think. Absolutely. It's kind of like the best time to buy joke, 20 years ago. Oh, okay, so that's hindsight, but my goodness, what a great story it tells. So maybe today is the day to set up the next 20 years. Who knows? Yeah, that's crazy to think about. All right, well, hey, we really appreciate your thoughts. Sean, always good to hear from you. And det som er viktig å få med seg her, det er det at de snakker jo i dollar med norske kroner. Den norske kronen har jo duttet med 31% på 5 år. Så jeg kan si at i Norge har vi nå da fått dobbel effekt, altså vi får prisstigningen på sølvet, for det stiger jo i dollar, men så har den norske kronen falt, kjøpekraften faller i dollar, ergo så blir sølv enda dyrere i norske kroner, sånn at de som da kjøpte sølv for noen år siden, og veksler om nå i norske kroner, de får jo veldig mye norske kroner på den norske kronen har duttet så mye. Så det er jo ingen andre som fokuserer på, for det er jo med Norge helt
alene i grunnen, altså så jeg har det der galskap at valutaen vår dette så mye. På 5 år så har han duttet altså 31% mot dollaren, og euroen også. Norske er den billigste valutaen, eller den svakeste kroner, som er nå. Så det blir litt feil også, de sier at sølvet stiger, det er ikke det som skjer, det gullet. Det stiger den litt, men hovedtyngden er i grunnen pengene bare blir mindre verdt. De trykker mer og mer penger, ergo så blir pengene mindre verdt. Disse lappene blir mindre og mindre verdt til lengre tid det går. Så jeg må tenke riktig, og så er det også sånn som han i andre filmen, at dette med skole og læring, folk lærer jo ikke om dette her på skolen, det skrives, det ikke er mainstream media, det skal tusses ned for Norge, der skal man, helst hele Vesten, er det med du skal ha det i fiat-systemet, du skal ha det på konto, for staten skal kontrollere, ha skatter og avgifter på absolutt alt, og så dette med sølv og gull, det er mye vanskeligere for staten å få inn så mye skatter og avgifter på den måten, da, for de klarer ikke å kontrollere det. Så det er jo sånn jeg har tenkt at misjonen er på dette, for sølv og gull, det brukte vi jo helt frem til, mer eller mindre helt frem til 1971, for da var jo pengene bakte på gull. Og så fikk vi et nytt system i 1971, og det er det som har gjort at det kommer helt ut av kurs nå. Og spesielt i Norge. For i Norge her har vi jo ingenting gull. Alle andre land i statsbanker i Europa, de har gull, men ikke Norge. Om det er det som gjør at det norske kroner dette så, ingen har svaret på det. Men jeg mistenker det kan være en kombinasjon av den voldelige offentlige administrasjonen, dårlig politisk håndverk, denne grønne miljøgreien de holder på med, jeg vet ikke, men det er i hvert fall en ting sikker på det, at vi tror vi er så rike her i Norge, men vi er ikke det, for hele oljeformuen er plassert i aksjer, og det er i fiat-systemet. Så om det er det utlendingene ser, jeg vet ikke, for norske kroner har jo halvert seg nå i dollar. I 2008 cirka var det vel, da var jo dollar vel nede i under 5 kroner. I dag ligger den godt over 10 kroner. Så norske kroner har tapt seg enormt. Og like som mot euroen, sammen med Sveitserfrankeren faktisk alt, Sveitserfrankeren har også mer eller doblet seg, og Sveits er også utenom EU. Så den der løgnen at de skriver at Norge, de sier at Norge er en liten valuta, og bla bla bla, det er kun uvitenhet de snakker om. De har ikke greie på det. Vi har aldri før i tida hatt en så lav kronekurs, en så høy oljepris og en så høy dollarpris før i livet. Før så var det sånn at oljeprisen var den høye, så gjerne dollaren lave. Var dollaren høye, så gjerne oljeprisen lavere. Nå har vi både høye dollar, vi har høye oljepris, og så har vi veldig lave norske kroner. Så jeg tror ikke jeg tar moren for fullen når jeg sier det, at hvis ikke vi får snu denne utviklingen kjapt, så er Norge på vei til å bli tilsvarende som Venezuela og andre oljeland som har vært rike. Det er fakta, men folk leser av det i dag, folk tror det ikke, folk fornekter det, men det er fakta. Vi har en krone, så dette med flere prosent i året, de som har tjent penger på aksjefondene de siste 50 årene, det har vært halvedelen av det har vært halve fortjenesten de har hatt i år, det har vært på grunn av at norske kroner har falt i verdi. Altså aksjene stiger litt, det er globalt, det har de gjort, men på grunn av at norske kroner faller i verdi, så får du dobbel gevinst i norske kroner. Du blir rundlurt. Og det ser du når du skal reise på ferie nå, eller til Amerika, eller kjøpe noe for utlandet, så ser du norske kroner ikke være en dritt. Nå er jo det norske, til og med den danske kroner er jo mest oppe i 150. Du har jo nettopp vært oppe i 150, ligger på 147, 46, rundt i det nå. Så det er galskap dette her, men folk, enten om det folk ikke bryr seg, eller folk har ikke kunnskap, jeg vet ikke, men dette går skikkelig gale. Gold available above ground for investors to buy, as we did when it peaked in 1980. However, there's 18 times more people that can legally access and, in
the 1970s bull market, there were no markets in the USSR, Mao's China. Africa was not only devastatingly poor, but there was no exchange there. There was no place for them to buy. Same thing with South America. When you add it all up, there's 18 times more people that can participate in the great gold and silver rush of the 21st century than the one that we saw back in the 20th century. There's 55 times more currency according to the OECD, the Organization of Economic Cooperation and Development. 55 times more currency. 56 times more millionaires around the planet, 200 times more billionaires, and 220 times more available consumer credit. And the size of the global stock market is 49 times larger. So you take all of these factors, people trying to protect their wealth in a crisis. Yeah, the pile of gold has doubled, but it's 18 times more people trying to get it with 55 times more currency. This is just nuts. And I state at the end of that chapter to come back and reread it when gold passes $3,000 an ounce, $5,000 an ounce, $10,000 an ounce, and never looks back. Because you'll see why the great gold and silver rush of the 21st century is just going to take your breath away. And it will. Wow. Just mind-blowing stats there. And I think just that little section that you just read through, Mike, is a really compelling argument for why you've got such great confidence that much better days are ahead for the prices of these things. We're getting near the end of the hour, so I'm going to have to start wrapping things up here. This is an unfair question to ask you this late and not give you a lot of time to explain it, but very shorthand. To people who have said, well, Mike, why have gold and silver been sort of left behind, and why are they so undervalued right now, relative to where you think they should be? What's your quick elevator answer to that? I suppose it would be all of the QE and currency creation was pumped into one sector, causing that to go up. And when something else is going up at a quicker rate, plus there is some price suppression that goes on. There's a little bit in the book about, there's people that have gone to jail over precious metals price manipulation. And to them, I say, thank you, thank you, thank you, thank you. Because I can buy it now at a cheaper price. Enjoy your time in jail. Because the manipulation is your friend currently, because they always lose control of these types of things. So those are the two aspects of my short elevator answer. All right, great. So as we begin to wrap up here, Mike, where can folks get their hands on this wonderful book? 1980 today, we also have 18 times more people around the world that can buy precious metals. 50 times more currency, 56 times more billionaires, 200 times more billionaires. And you go on and on. So obviously making the case that, the appetite, but is the conviction there? Are people turning to gold, do you feel? Is the knowledge there? Well, there's twice as much gold available above ground, but it really doesn't matter if there's enough people turning toward it yet, because there's basically 25 times, the population is larger. The people that can access gold is, you could not buy gold in the USSR or Mao's China during the last great gold rush of the bull market of the 70s, which, by the way, with the exception of cryptocurrencies, was the largest bull market there had ever been. People don't realize how big the 70s bull market in precious metals was. By the way, when I say that gold went up 25 times and silver went up 41 times, I'm taking the intraday highs and lows, so that is the maximum potential gains. But still, that is absolutely enormous. And until cryptocurrencies came along, that was the greatest bull market of all time. Now, cryptocurrencies, some of them will do well, maybe all of them in what's coming, but there has just been a lot of suspicion cast on them with the FTX scandal and other things that have happened in that sector. I do own some cryptocurrencies, but the vast majority of the largest portion of my net worth that's in a single area is physical gold and silver.
if they went up 25 times for gold and 41 times for silver back in the 70s, and then you look at the amount of gold per person, the amount of gold that's available above ground is about twice as many ounces as back then, except when you add up, there were no exchanges in Africa. South America was very poor. I remember when I was a kid, all of these commercials on TV trying to raise cash for these starving children. And so they would show starving children in Mexico, in places that are now not starving, where there are investors. There weren't any investors then. They were worried about what to get to eat tomorrow, not what to invest in. And so there's 18 times more people around the world that can access precious metals, with 55 times more currency, according to the OECD. And so, I had a crew of a researcher that would help me find all of the websites to get the data from, and then a chart maker, spreadsheet master, and then a writer, editor, proofreader. And so it was a crew of 4 people working on this. I have more than 3,000 hours of my time invested in this book. And if you look at the back, if you look at the endnotes, this is very well researched and documented. Everything is referenced, and most of it comes from the Federal Reserve and the Bank of England. But there is something big coming, and people like Warren Buffett, for instance. He's not going to turn to Bitcoin. Even though he said gold is a pet rock, when the people that have the most capital, the people that are in their 60s, 70s, 80s, and 90s, when they turn to a safe haven, it's probably not going to be cryptocurrencies. Well, let's go there, because you brought him up. And I was just watching something with his partner, Charlie Munger. They don't hide their disdain for the cryptocurrencies, as you say. In this talk, he called it crypto crap. But the line from his talk today that I want to bring up with you, which for me was more interesting than his, hate on crypto, is when he said nothing has done more good to the human race than national currencies. So he was talking and saying, people who want to replace national currencies with things like cryptocurrencies, he thinks this is absolutely idiotic, and it's almost like us wanting to replace our national air. So a true believer, he thinks that, national currencies are the greatest thing ever. And I was wondering, what's Mike Maloney's thoughts and response to that? Well, you have to look at the way they're designed. When we use gold as money, and one of the things, the first chapter of the book is, the book covers a lot of things. The first thing is gold is real money versus national fiat currencies. There's no nation on the earth that uses money today. And people need to start differentiating between money, because money makes, currency takes. Money is something that propels mankind forward. It's honest, it's fair. Currency is dishonest, it's fraud, and it's theft. And when you look at the way currency is created, when we used money, when we used gold, the amount of time and effort that it took to go out and prospect, find a claim, develop that into a mine the ore, refine the ore, melt it down, pour it into a bar, melt those bars and mint them into a coin, that amount of effort equaled the amount of effort that you had to work for in whatever you did to accumulate the right amount of coins of real money to be able to buy a house. And so this work was equal to the work that you had to put in, which is equal to the work that it took to cut down all of the trees, dig up all the dirt to make the copper plumbing and the cement and things, and build that house. It was a fair trade of something for something. When you use fiat currency, it's conjured into existence by a bank. When you're buying a house, you take a piece of collateral. You find a home that you want to buy. This is my collateral. I want to borrow $1 million. The bank looks at your financial record and determines whether or not you're a good risk that if you can pay this loan back. And when they say yes,
They imagine $1 million worth of bank credit currency, which is reminders that it's not actual dollars in your account, at least according to the Bank of England. It's reminders that they owe you a certain number of IOUs. But national currencies steal part of your future lifetime. This is my big point, it's a tool for enslavement. Just to have them around requires your future work hours to pay on the assets that were acquired to create these IOUs. There's in chapter 4, it does explain that the entire currency system comes down to, it's nothing but IOUs. And what is it that they owe us? They owe us part of our own future lifetimes. We have been monetized. It's an IOU, YOU. IOU. To that point, I want to bring up a section in your book. There's no place like home. Why are they allowing this to happen? Why is everything going to hell? What's the reason? I know it's a complicated one, but if you can just sum it up, why is all this happening? Because good times create weak men. If you follow that there's that hard times create good men create good times create weak men, and weak men create hard times. Our education system has failed us. People in power, they don't understand complicated things. It's just been enforced ignorance for too long, and so now it's all about ego, power, ideology, stuff that fundamentally nature doesn't care about. And I'm over here trying to yell like physics is going to have a say in what happens next, and we don't have any good physics people running the show anymore. So we've lost our way of where prosperity comes from, and it comes from real people taking real effort and real risk to create real improvements. So, Kim, to your point, people say, what do? Hard. It's who you know. It's what you own. And I'm not talking fantasy digits, right? I'm talking real stuff, and how well you know how to operate those things. That's I think winners and losers. It's just another period of history. This time there's relatively going to be more losers than winners. To be on the winning side, it's what you know and what actions you've taken. And so it's getting down to fundamental time as far as I'm concerned. Anyway, Chris, thank you for all the years. Og det som jeg ser Himanshu står for, og veldig mange av de andre menneskene som jeg kjenner her, som jeg snakker med, de står for ærlighet, og de ikke feige. De tør å si det de mener. Det som det store problemet i samfunnet I dag, det at veldig mange feige, de tør ikke å stå for det de innerst inne mener, men går med mainstream. Og det betyr en ting, at den ytringsfriheten vi tror vi har, den forsvinner gradvis. For folk ute etter fordeler hele tiden. Ja, og det fordel å holde kjeft. For da du inne med eliten, innenfor både næringsliv, politikk, media og forvaltningen. Og veldig mange av de jobbene som man kan få, så lønner seg ikke være opposisjon til disse menneskene. Da blir det fremsett som et fremmedelement. Jeg har en god historie der min farfar som fortalte. Jeg var på Holocaust-senteret sammen med jentene mine og slottet nå I våres. I den på Holocaust-senteret på Bygdø så det en bok over alle nordmenn som ble sendt til konsentrasjonsleir. På den siden med alfabetisk rekkefølge så fant jeg navnet av farfaren min og fortalte historien hvorfor han kom I konsentrasjonsleir. I 1942 Pass på å si det selv. Så hadde NS 55 000 medlemmer. Nasjonal samling. Det siste valget før 2. verdenskrig var det 1400 mennesker. Det siste valget Faen, hva det nå som gale da? De ble gjort godt kjent med at politiet anså det her som et arrangement, og at de brøt de gjeldende smittevernreglene som gjelder, og de blir gjort kjent med at de kan risikere å bli retteført I ettertid. Kan du si noe om hvem det eller hvor mange der var? Ja, hvor mange de var. De var godt over 100, kanskje 200 stykker til sammen.
Det her jo konspirasjonsteoretikere, og der vi vurderer til å være ganske langt ut på høyresiden i norsk politikk. Det slik at det forbudt å gå i byen, selv om man blir en stor gjeng som går rundt? Ja, de lokale smitteverntiltakene sier jo at man ikke skal være samlet mer enn 10 stykker ute. Og dette var definitivt et arrangement med mye flere enn lovlig. Men det klart vi kan feire 17. mai og